Hei og velkommen til Movie Night, hvor vi i dag skal fortelle om pre-production. Første tema i dag The Script. Manuset oppskriften til produksjonen. Uansett om produksjonen narrativ som en film eller virkelighetsbasert som en dokumentar, starter planleggingen med manuset. Det første produsenten gjør å sette seg ned med manuset og bearbeide det i det som kalles et nedbrekk. Da deler man opp produksjonen i mindre biter, ofte ned til hver enkelt scene, og ser nærmere på alle detaljene. På den måten kan man planlegge svært nøye og unngå feiltrinn. Da bruker man gjerne et eget skjema som kan ses som dette. Relevant informasjon fra skuespillere til rekvisitter fylles ut. Skjemaet tar høyde for absolutt alt som trengs for opptak av den aktuelle scenen. På større produksjoner samles all essensiell informasjon i en enkel ringperm som deles ut til ansvarlig crew. Denne kalles en produksjonsbok. Det har blitt vanligere at denne informasjonen distribueres digitalt, men uansett format holdes den som regel oppdatert av enten produsenten selv, PRODAS eller en produksjonskoordinator. Som vanlig det størrelsen på produksjonen som dikterer detaljene i ansvarsfordelingen. Hver fagfunksjon trenger utstyr. På noen produksjoner leier man i folk med eget utstyr, der utstyret inkludert i prisen deres, mens på andre det produsenten som skaffer utstyret. En utstyrsliste derfor produsentens oversikt over utstyret som må anskaffes. Dette kan være alt fra teknisk utstyr som kamera og mikrofoner til parker og eksplosiver. En slags videreutvikling av nedbrekket å tegne og sette opp storyboard, floorplans og shotlists for alle scener. Storyboard har til hensikt å visualisere alle shots for å raskt kommunisere til crewet hvordan resultatet skal se ut. En floorplan et kart over settet som detaljert beskriver skuespillere, kamera, rekvisitter og så videre sine plasseringer og bevegelser i scenen. Og den kanskje viktigste funksjonen til en floorplan derfor å kommunisere scenens blocking, altså bevegelsene til skuespillerne underveis. Til slutt har vi en shotlist, som en liste som bryter hver scene ned i enkeltskudd, og gir detaljert informasjon om relevant utstyr og utsnitt. Alt dette gir crew bedre oversikt over akkurat hvordan det skal se ut på sett under opptak, og hva visjonen for den ferdige scenen Nå kan vi se på et eksempel fra en ekstremt profesjonell produksjon. I denne scenen brukte vi ikke storyboards, kun floorplans og shotlist. På kartet da alle fire kamerainnstillingene representert med en V og merket med en bokstav. Skuespillernes bevegelser grovt tegnet opp og gir crewet en følelse av hvordan de ferdige bildene skal se ut. I tillegg har scenen en shotlist som gir detaljert informasjon om hvilke linser, lys, utsnitt og annet utstyr som skal brukes på hvert enkelt shot. Med disse to dokumentene scenen dekonstruert og nøye planlagt og informasjonen lett tilgjengelig for crewet. Til slutt har vi det man kaller produksjonsmøter. Da møtes relevant crew for å gå gjennom forberedelsene sammen. Dette underbygger god kommunikasjon og viktig for et godt samarbeid. Her får også alle informasjonen de trenger og et overblikk over hele produksjonen. I etterkant av møtet sendes det ut et referat som oppsummerer møtet og aller viktigst det man kom fram til og ble enige om. Det altså ikke bare å legge frem et... Oi, sånn, da får jeg noe på øret her, ja. Ja, men da vi faktisk nødt til å kjøre rett på neste del. The Talent. Det umulig å ha en produksjon uten et talent. Men et talent trenger ikke å være talentfull. Et talent brukes rett og slett bare om dem som er med på å skape energi foran kamera, og som lager en forbindelse med seeren. Eksempler på dette skuespillere, nyhetsanker, men det kan også være noen som aldri har vært på kamera før, som for eksempel bidrar i en dokumentar. Boka forteller om prosessen ved å finne et talentfullt talent, fordi hver produksjon handler om å finne et riktig ansikt, eller en stemme, eller en spesiell egenskap som passer til produksjonen. Ofte det såkalte casting directors som har jobb å finne riktig cast, og da også talentet. For å finne de riktige talentene benytter man seg ofte av en audition. Her det viktig at man har et ryddig system, og at man gjør det komfortabelt for skuespillerne. Et godt tips å ha spesifikke tidspunkt for hver skuespiller som skal på audition, og ha en god margin mellom hver. Mange skuespillere medlemmer av en fagforening, og da det viktig at man respekterer reglene fagforeningen har for sine skuespillere.
Det vil altså si at i dag så er talent med talent. Over til dagens ekspert som skal snakke om crewet under en produksjon, nemlig meg selv. Størrelsen på et crew, det kan variere fra produksjon til produksjon, men vi har 7 hovedroller. I mindre produksjoner så kan det her være bare 2 personer som deler ansvaret, men i større produksjoner så er det vanlig at vi har 7 hovedroller. Den første er the director, eller regissøren. Hans oppgave er å arbeide med skuespillere, produsenten og resten av crewet med å visualisere scener. De skal bidra med kreativitet, og hvis man er i live-produksjoner eller flerkameras-produksjoner, så er regissøren den som har ansvaret for klipping og bildemiks, og hvilket bilde man skal klippe til, og så videre. Neste rolle er fotografen. Han har da ansvar for kamera. Alt fra lyssetning, format, og hjelpe dem med skyteplaner. Dette skal være hans ekspertområde. Så har vi en produksjonssjef, og hans arbeidsoppgaver er mer administrativ. Det er han som har ansvar for å sørge for tillatelser, opphold på reisen, mat, utarbeid tidsplan og budsjett fra manuset, og så videre. Vi har også en assistent til regissøren, og han skal hjelpe deg med det meste som regissøren driver på med, og så har han i tillegg ansvar for statistene. Videre så har vi en lydingeniør, og hans ansvar er obviously å passe på lyden. Og det gjelder alt fra dialog til bakgrunnsmusikk, bakgrunnslyder. Ja. Det finnes også en produksjonsdesigner, og hans ansvar er at det estetiske i bildet ser ut som det skal. Hvor man plasserer møbler, hvor personer skal stå i hvert bilde for å få mest ut av det. I tillegg så til slutt når man er ferdig med filming så må man ha noen som redigerer, og det er etterproduksjonsveilederen. Han redigerer da klipp, sett sammen og får frem det endelige produktet. Dette er da de 7 hovedrollene, men det finnes obviously masse flere roller under de her 7 hovedrollene, forskjellige teams som hjelper oppgavene til alle de her. Og hvis du vil finne ut mer om dem, så kan du slå opp i kapittel 7 i boka. Når alt annet er på plass gjenstår det egentlig bare å sette en dato. Det vil si at produsentene planlegger hva som skal filmes når, hvor og av hvem. Resultatet blir en slags timeplan for produksjonen. Alt skal optimaliseres. Skal for eksempel filmens åpningsscene filmes på samme hotell som avslutningsscenen, så skal det filmes samtidig. Får man tid til pause som trengs, eller trenger man en ekstra dag for at det skal gå opp? Alt må ta hensyn til, så planleggingen her er veldig detaljert. Noen konkrete planleggingsoppgaver kan da inkludere location scouting, som innebærer å finne locations som passer produksjonens kriterier. Da må man tenke på om man har budsjett til eventuelt leie av lokalet, om location fungerer visuelt, for eksempel om en hybel kan være et overbevisende hotellrom, og om det er plass nok til crew og utstyr. Så har man et call sheet. Det er det produsenten som lager. Og det er en slags liste som sier hva som skal skje på en gitt dag, som ofte deles ut i crewet på slutten av dagen før. Her står det hva som skal skytes, hvem som skal møte opp til hvilket tidspunkt, og annen relevant informasjon for akkurat den dagen. På slutten av hver dag oppsummeres dagen i en produksjonsrapport. Her står all nøkkelinformasjon fra dagen, som hva som ble skutt, når crew møtte opp, om skudd ble slettet, arbeidssiden til crewmedlemmer, og så videre. Hensikten med produksjonsrapporten er bare å dokumentere dagen. Og det var faktisk alt vi hadde for i dag. Takk for at dere så på, så håper jeg vi sees neste gang.